Vi har funnet en debattråd på det sosiale mediet Jodel, og der diskuteres en av guttene her I kveld. Og jeg kunne selvfølgelig bare lest opp denne debattråden for dere, men siden dette et TV-program, så har jeg heller fått laget en filmscene der replikkene fra debattråden brukes som replikker I filmen. Snurr film! Hva slags dame liker han? Noen sånne? Smarte damer, som han føler for bra for ham. Meg. Han litt for tørst, etter manges mening. Det jeg også. God personlighet, men synes dere han kjekk? Ja, når han ikke går inn for å se ut som et vrak. Ja, han kjekk. Veldig kjekk med bart. All right! Alle replikkene har altså hentet fra Jodel om en av guttene her. Og gutta på lag. Om å svare som et lag. Svarer dere riktig, så det et poeng til hver av dere. Og gjett hvem det snakkes om her. Av oss to? Ja. Ja, ja for faen. Ja. Det altså, først, har du hatt bart? Nei, jeg har hatt dette. Ja. Det jo slags sånn, lang bart, det sånn krøller seg rundt. Ja. Men litt, du litt for tørst da? Sånn, etter... Ja, det var for... Ja, det ja. Ja. Det jeg også, så akkurat der var jeg litt usikker igjen. Ja. Det kan jeg fint være... Har du hatt bart? Ja, ja, det kan jeg godt hatt. Jeg ikke kjent for en sånn Hasse Hope, Einar Tørnquist bart. Nei. Eller Hitler. Nei, det ikke. Det en av de tre. jeg ville tro det der. Okay. Jeg tror det. Dere låser svaret på Lars her. Den som Jodel diskuteres Lars Bærum selvfølgelig, og det betyr at dere svarte helt riktig og får et poeng hver. Veldig bra jobba. Jeg elsker at dere tar med Jodel og fremmer det videre. Vi fremmer Jodel. Jeg har først hørt om Jodel I dag. Ja, jeg også. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonnere på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!